I denne videoen så skal vi se på noen metoder som vi bruker for å fjerne røtter til busker. For de store og tunge oppgavene så vil en vinsj være mest praktisk, og utstyret du trenger da, det er en vinsj, og i dette tilfellet en vinsj som er montert på en liten traktor. Vi trenger også en snarekjetting, og da helst en hvor selve kjettingen er firkantet, da den gir bedre grep enn en rund kjetting. Første steg er å feste kjettingen nederst på busken, så tett på rota som mulig. Og en fjernkontroll til vinsjen kan være praktisk. Busken den kan dras helt opp til vinsjen og samles i en haug der. Gode hjelpemidler som motorisert kjøretøy kan spare deg for mye jobb, men husk da å avklare med grunneier og lovverk. Kraftige vinsjer, sånn som denne her, som er montert på traktor, er veldig godt egnet. Andre kraftige vinsjer kan du også finne på for eksempel en jernhest. Du kan også bruke en bærbar vinsj, men den er svakere og fungerer best på mindre busker og oppgaver. Men du kan eventuelt supplere med en talje for å få ekstra dragkraft. Når man ikke har vinsj tilgjengelig, så har man et alternativt verktøy her sånn. Det er noe vi nærmest kan kalle en buskjekk, og det er rett og slett en lang stang, vekststang, med en klo nederst. Kloa griper tak rundt stammen på busken. Når vi dytter nedover, så klemmer den enda mer fast, og så kan vi vippe rota opp. For å vise hvordan det fungerer. Her har vi en berberis som jeg skal ha bort. Da åpner jeg kloa, setter kloa inn lavt på stammen, sånn at den får tak. Og så er det bare å bruke vekta og dra opp. Det er ikke alle busker som er så lett å komme til på det med den kloa, så da kan man bruke en slynge i stedet. Nå er ikke det noe vanskelig i utgangspunktet, men bruker den som en demonstrasjon. Så kan man ta slyngen rundt. Stramme. Og så har jeg satt på et kryssholt på denne her sånn. Legger jeg slyngen over kloa, og så strammer. Hvor mye du får opp av rota når du bruker vinsj eller jekk, det avhenger veldig av voksestedet og gjerne hvilken busk du skal ha opp. Men stort sett så vil du alltid få med nok av rota til at du har svekket den busken betraktelig, sånn at etterarbeidet ditt neste år blir mye enklere.